Martin, i dag stod det en artikkel i Drammens Tidende som tyder på at du snart får lære et nytt språk. Ja. Har du noen kommentarer? Ja, jeg har vel det jeg har å si om det, er jo at, utenfor denne artikkelen så står det at jeg nesten har pakket kofferten og skal reise med en gang, men det har jeg ikke enda. Det er litt igjen av den prosessen, men selvfølgelig, jeg har kjempelyst til det. Det er jo en stor drøm å komme ut i utlandet og sånn. Det er det. Hva kan du si om det du har hørt hittil, eller om Trøndelag klubb? Nei, jeg har jo vært der selv, på treningsopphold og sånn, og jeg ble veldig positivt, fikk veldig positivt inntrykk. Det var en veldig profesjonell klubb, og tok veldig godt vare på unge spillere, og akademiet var kjempebra. Og, ja. Så jeg er veldig positivt, inntrykk. Hva skjer videre nå? Det som skjer nå er jo at jeg skal ned dit igjen nå. Nå vil si? I løpet av august. Så eksakt dato har ikke kommet enda, men det må jeg få klarhet av Mjøndalen når jeg kan dra. Når vi ikke har kamper. Og så blir det jo at det er litt mer formelt denne gangen. Om ikke bare å vise meg frem, for nå har de sett ganske mye og sett nok også. Så det blir litt mer formelt å vise meg rundt hvordan jeg skal bo og ja, sånne ting. Så det er det blir denne gangen. Men løsta er til stede? Ja, den er til stede. Men jeg har ikke bestemt meg 100% enda. Det har jeg ikke. Ok. Lykke til da. I hvert fall lykke til på søndag. Jo, takk. Takk for det.